Takk, president. Jeg synes det er veldig fint at statsråden også begynner med å fortelle om at det er nettopp naturressursene rundt omkring i distriktene som har skapt grunnlaget for at vi har fått spredt bosetting i Norge. Det at vi skaper verdier i hele landet og skaper arbeidsplasser, det er det som gjør også at vi har livskraftige distrikt. Det som vi derimot har sett fra denne regjeringen er jo at naturressursene beskattes på en helt annen måte nå, og at verdier som skapes i distriktene i mye større grad beskattes hardere. Pengene sendes inn til Oslo, forvaltes fra Finansdepartementet, før man også deler ut litt av dem tilbake til distriktene i form av ulike tiltak som Senterpartiet og Arbeiderpartiet mener er bra. Samtidig så setter man også massevis av arbeidsplasser i fare. Vi har sett det gjennom flere uforutsigbare prosesser regjeringen har gjennomført. Og mitt spørsmål til statsråden er da, ser statsråden at det har store konsekvenser for distrikts-Norge at skatter og avgifter øker så mye som regjeringen samlet sett har gjort siden 2021? Jeg er helt uenig i premisset, president, i det bildet som Høyre her prøver å tegne av at pengene forsvinner inn til Oslo. Ingenting kommer tilbake. Tvert om så har jo denne regjeringen sikret at naturressurskommuner eksempelvis skal sitte igjen med mer av verdiskapingen fra de naturressursene som finnes rundt om og blir utviklet rundt om i landet vårt. Og jeg tror også det kan være nyttig for Høyre å bli mint på at nettopp kontroll med, eierskap til og også skattlegging av disse naturressursene er nettopp det som gir oss muligheten til en styrket kommuneøkonomi eksempelvis, som gir et tilbud for de som skal jobbe i disse næringene. For det er sånn at mange distriktsnæringer nå opplever også utfordringer, fordi at mange statlige arbeidsplasser ble sentralisert under den forrige regjeringen. Arbeidsmarkedet er ikke det som det var. Og når en skal rekruttere til viktige jobber i naturressursnæringene, så skal en gjerne rekruttere til to. Derfor er mangfold i arbeidslivet viktig, og der spiller også de offentlige arbeidsplassene en rolle. Takk, president. Jeg sier ikke det at ingenting kommer tilbake til distriktene. Jeg sier bare det at man tar inn vesentlig mer fra distriktene, og at man deler ut tilbake til ulike tiltak som man selv synes er bra. For eksempel så har man doblet formuesskatten siden man kom inn i, altså regjeringen har gjort det siden man kom inn i regjering, og det treffer jo distriktsarbeidslivet ekstremt hardt. Det er verdier som maskiner, utstyr, som man også må betale skatt av, som man kunne ha brukt til å nettopp ansette en person til. Og jeg er jo helt enig med statsråden i at man skal gjerne legge til rette for arbeidsplasser for to. For eksempel at vi også sørger for mer desentraliserte arbeidsplasser i staten. Det synes jeg er veldig bra, noe vi kan være enige om. Men da må du også ha privat verdiskaping i nettopp privat sektor. Og da er det jo så sterke skatteøkninger og så mye innstramminger for næringslivet som kan bli veldig utfordrende for distriktene. Ser ikke statsråden at de her skatteøkningene er også skadelige for distriktsarbeidslivet? Statsråd Sande? Men til det første, president, hvis den er oppriktig opptatt av at det også skal være offentlige og statlige arbeidsplasser rundt om i distrikta, da er jo sentralisering feil medisin. Det førte jo Høyre i år etter år, gjennom to stortingsperioder, en massiv sentraliseringspolitikk. Og det er jo helt andre mål for den, eller i hvert fall helt annet resultat ut av den politikken enn det representanten Lønseth sier. Og så synes jeg, hvis det er et mål da, å styrke distriktsnæringene, så er det jo et tankekors at også partiet Høyre velger å kutte betydelige midler i jordbruksavtalen. Altså, det er jo et av de mest desentraliserte næringene vi har. En øker klimaavgiftene dramatisk. Det rammer jo de bedriftene som har lange avstander til markedet, eksempelvis. Og distriktsnæringslivet spesielt, innenfor bygg og anlegg, innenfor transport, som er en rekke viktige verksemder rundt om i norske distrikt. Takk, president. Høyre bidro til å flytte veldig mange arbeidsplasser ut fra Oslo og fra Oslo-området, også ut til distriktene. Det mener jeg at det er helt riktig. Jeg mener også at det var helt riktig at vi bidro til å bygge opp større regionbyer, som også ga mulighetene for å skape også verdiskapering rundt omkring sin region. Stikk i strid med det som regjeringen nå holder på med, hvor man også for eksempel, som Njåstad var inne på i sitt innlegg, flytter arbeidsplasser ut fra Oslo til Fornebu. Vi bidrar også til å sørge for at man skapte mer i distriktene,
og at man også hadde tjenester som folk hadde behov for. For eksempel at man sørget for at politiet faktisk hadde mer tid til å være på jul, fremfor at man hadde muligheten til å besøke et politikontor 2 dager i uka, kanskje 4 timer av de 2 dagene. Jeg mener at det var en riktig prioritering, nettopp for å skape også mer bolyst i distriktene. Jeg mener det hadde vært et gode hvis også Senterpartiet kunne se at den politikken man fører også kan få noen utfordringer for distriktene fremover. For eksempel også knyttet til innleieregelverket som rammer særlig distriktsarbeidslivet. Statsråd Sande? Ja, men jeg må først si at jeg har ikke noe imot at det blir flyttet arbeidsplasser fra Oslo til de andre store byene, men en kan ikke kalle de distrikt. Og Høyre flytter ikke veldig mange arbeidsplasser ut i distrikter. Da tror jeg en må gå tilbake til historien. Tvert om, så flytter en veldig mange arbeidsplasser fra de viktige regionsenterene. I den grad det er viktig med regionsenter, så må jo regionsenter ha en vekstkraft i seg selv. Der førte jo den forrige regjeringen en politikk som svekket regionsenterene rundt omkring. For det var jo de som ble rammet. Det var jo ikke småbygdene med 300 innbyggere. Det var jo regionsenterene som i hovedsak ble rammet av den nedbyggingen av tjenestetilbud, aktivitet og arbeidsplasser som den forrige regjeringen stod for.